I dag er det jo palmesøndag, men historien den handler om det som skjedde i går, altså palmelørdag. Og det handler om en god venninne av Jesus, som heter Maria. Ikke mora, men en annen som heter Maria. Og det hun gjorde for Jesus, det fikk en del til å reagere negativt på det. Men Jesus, han sa, nei, det som hun gjorde, det må vi, når dere forteller evangeliet rundt omkring i verden. Det som hun gjorde, det skal dere ta med, så skal folk huske på det som hun gjorde. Så Jesus var uenige i de som mente det var negativt det hun gjorde. Nå tipper jeg de som aldri har lest Bibelen er skrekkelig kjent, er spent, og det er sikkert veldig mange av dere som aldri åpner i Bibelen. Det tror jeg er svært få. Men, la meg lese teksten. Den står i Johannes 12, 1-8. 6 dager før påske kom Jesus til Betania, der Lazarus bodde, han som Jesus hadde vekket opp fra de døde. Der ble det holdt et festmåltid for ham. Martha vartet opp, og Lazarus var blant dem som lå til bords sammen med ham. Da kom Maria med et pund ekte kostbar nardussalve, og med den salvet hun Jesu føtter og tørket dem med håret sitt. Hele huset ble fullt av duften. Da sa Judas Iskariot, en av disiplene, han som siden forrådte ham, hvorfor ble ikke denne salven solgt for 300 denarer og pengene gitt til de fattige? Dette sa han ikke fordi han hadde omsorg for de fattige, men fordi han var en tyv. Det var han som hadde pengekassen, og han pleide å ta av det som ble lagt i den. Men Jesus sa, «La henne være! Hun har spart salven til den dagen jeg skal begraves. De fattige har dere alltid hos dere, men meg har dere ikke alltid.» La oss se litt på hva som har skjedd før denne historien, eller før denne teksten. Det nevnes at Lazarus, det var han som Jesus hadde vekket opp fra de døde. Det var ikke så lang tid i forveien han hadde gjort det. Og dere kjenner nok historien de fleste, men det var altså en mann, en god venn av Jesus, som var død. Han hadde vært død, var det i 4 dager. De hadde jo gravlagt han og alt. Og så kommer Jesus, og så gjør han levende igjen. Det var jo helt grensesprengende. Den tiden var det jo grensesprengende, og det hadde vært i dag. Og folk kom jo for å se Lazarus, og for å rykte spredde seg, så mange begynte å tro på Jesus. At han var Messias, den lovede kongen og frigjøreren, som du nevnte her, noen. Og da gikk Jesus i skjul. Unnskyld. Han reiste av gårde til en by som heter Efraim, som lå nær ødemarken, står det. Og der holdt han seg i skjul. Og overprestene og fariseerne, som var det religiøse lederskapet i landet, de snakket sammen og fant ut at nå er det på tide å gjøre noe. Nå har det gått for langt. Denne Jesus er blitt alt for populær. Han fører folket så vill. Og det er så mange som begynner å følge han nå, at nå må vi bli kvitt han. Så de tok og sendte ut et påbud, at de som visste hvor Jesus var, de måtte angi han til dem, så de kunne komme og gripe han. Så nå var det altså et åpent påbud ute om å angi Jesus. Angiveri, det er jo, da kan du ikke gå fritt i gatene hvis du ikke kan stole på noen. Hvis folk ser deg, så har de ordre om å rapportere deg inn. Det var det Jesus var utsatt for. Og rammene for denne historien som vi leser nå, det var altså Jesus etterlyst. Og så reiser han fra Efraim igjen og tilbake til vennene sine, Lazarus, Martha og Maria. Det var et søsken, ikke søskenpar, men søskentrio.
Og de bodde i en by som hette Betania. Det var kanskje bare en landsby. Den lå 3 kilometer fra Jerusalem. Jeg sjekket på kart i går, og herfra og ned til hovedgården er akkurat 3 kilometer. Så de som etterlyste han, de var her, og så reiste Jesus ned til hovedgården til vennene sine. Og der levde han ikke ned i kjelleren. Neida, der var det stor fest, for der ble det arrangert fest. Det passer jo med hovedgården, tenkte jeg det. Stor tilstelning på hovedgården, feiret Jesus, for han hadde vakt opp Lazarus fra de døde. Nå skulle de gi han en skikkelig fest og feiring. Og de hadde, kanskje de ikke hadde plass i sitt eget hus, for det står at de var i huset til Simon den spedalske. At en spedalsk bodde i et vanlig hus var jo egentlig litt rart, så kanskje det var en som tidligere hadde vært spedalsk, og som Jesus hadde helbredet. Det vet vi ikke. Men i alle fall, de var i huset til Simon den spedalske. Det var lørdag, det var fest, og ganske vågalt gjort egentlig å arrangere den festen så nærme det religiøse sentrum, der de bare er på jakt etter å ta Jesus. Disiplene er der, Lazarus er der, han var en av gjestene, og så står det at de lå til bords. Det er litt rart når de oversetter så direkte, men de satt ikke på stoler, da lå de på puter rundt lave bord. Derfor kan det være litt merkelig når det står Lazarus lå til bords med ham. Men det er derfor. Og jeg tror kanskje ikke at damene var sånn med på festen på samme måte som mannfolket. For Martha, hennes jobb, det var å være på kjøkken og varte opp og være vertinne. Og så vet vi ikke hvor stor festen var, men vi kan vel anta at det var en viss størrelse på han, siden de feiret Jesus og at han hadde gitt de broren sin tilbake. Og disiplene og gjestene, de nyter den gode maten. Martha, vet du, hun kan servere. Og de hadde sikkert kjøpt inn masse. Det kan virke som Lazarus, Martha og Maria var ganske velholdende folk. Så de hadde ikke spart på noen ting. Og mens de får servert maten, den ene retten etter den andre, så løper tennene i vann, og de bare gleder seg til desserten. Åh, deilig drikke, og den deilige middagen. Og så kakene, så gode og søte. Og så frisk frukt, vet du, av beste kvalitet. Og det er ikke en av de som tenker at vi hadde nok ikke trengt å ha så god mat. Hadde det ikke vært bedre hvis vi hadde fått brød og vanlig ost, så kunne de brukt pengene og gitt til de fattige heller. Til disse her godsakene. Det slo de ikke da. Når kakefatet ble sendt rundt for 3. gang, så var det faktisk flere som tok det også, uten å offre de fattige en tanke. Og etter hvert utover kvelden der, så kommer Maria inn. Det kan være at Maria har vært og servert hun også. Men i alle fall nå kom hun i et annet ærend. Og Maria, jeg må si noe om Bibelen og Mariaer. Det er så mange Maria-navn i Nye Testamentet, at jeg tenker bare det at de ikke har funnet på forskjellige navn til damene, er et vitne på at det Nye Testamentet er sant. For hvis det skulle være en oppdiktet historie, så hvorfor i alle dager kaller de halvparten av damene for Maria? Det er liksom, ja, ikke den Maria, men den. Det var et veldig populært navn tydeligvis for den tiden. Det synes jeg er litt interessant. Men dette var ikke Maria, mora til Jesus. Det er ikke Maria Magdalena, som noen har hørt om. Men det er Maria, søster til Martha og Lazarus. Og Johannes, disippelen, det var han som vi leste evangeliet til nå. Han pleier ikke å fortelle alle de samme historiene som Matteus og Markus har skrevet tidligere. For Johannes, han skrev sitt evangelium lenge etter de andre.
Så han tok litt utfyllende informasjon og sånn. Men her forteller han samme historie. Men Matteus og Markus, de sier bare at det var en dame som kom inn. Og så salva Jesus. Men Johannes, han forteller hvem det er. Og det er jo litt interessant, for da vil han at hun skal minnes for den hun var, for det hun gjorde. Og når hun kommer inn, så går hun bort til Jesus og setter seg bak ham. De hadde kjent hverandre lenge, de, så det var ikke noe rart det. Og det er ingen som reagerer når hun tar en sånn alabastkrukke, sto det. Og så knekker hun toppen av den, og så begynner hun å salve Jesus. Johannes sier at hun salva føttene. Matteus og Markus sier hodet, så de gjorde nok begge deler. For først salver hun hodet hans, så tar hun på beina, og så tørker hun faktisk beina med håret sitt. Det er ingen som reagerer da, før de kjenner lukta av salva og olja som hun heller ut. For da, i alle dager, er det nardussalve. Den er jo bare så dyr. Det er utrolig dyrt, og det var ikke lite heller. Et pund, står det. Det er ca. 3,5 desiliter det. Og det kostet like mye som en vanlig arbeider tjente på et år. Det vil si ca. det du får en bil for i dag. Det hadde hun spart, og det ville hun ære Jesus med. Der. Og da reagerer folk. Johannes sier at det var Judas som reagerte. Markus og Matteus sier at flere av gjestene begynte å mumle og hviske at det var noe altfor dyrt. Det er noe for galt. Tenk. Nå kunne de gjerne spart noen av pengene, sant, og gitt til de fattige. Og så ser vi at det er egentlig flere historier i denne historien. For Judas, han har også en historie her. Nå kommer det fram at han er en tyv. Han har ansvaret for felleskassen til disiplene. Og den har han drevet og nasket av og brukt på seg selv. Han kunne tenkt seg litt av de pengene selv, han. I stedet for at det skulle bli brukt til å salve Jesus. Og Matteus og Markus, de forteller at like etterpå at dette skjedde, nesten som en grunn til, på grunn av det, kan det virke som, så tok Judas og bestemte seg for å gå inn til Jerusalem, og så gikk han til fariseerne og de skriftlærde og sa, «Ok, jeg vet hvor Jesus er. Jeg er klar til å angi han.» Og det gjorde han for penger. Vi vet ikke om de andre som reagerte hadde noen baktanker. De reagerte på pengebruken. Og så er det noe med det. Jeg tenker Jesus. I bergprek nå, så sier han noe om å se fliser i andres øyne. Og så ikke se bjelken i ditt eget. Her hadde de suttet og gafflet inn på dyr mat. Men når det kommer en kvinne inn, som hadde spart på noe verdifullt, da sier de, «Hallo, du kan ikke bruke pengene på sånt nå!» Det er så lett å se på hva andre gjør, i stedet for hva du selv gjør. Disiplene da, de hadde jo forlatt arbeidet sitt i 3 år for å følge Jesus. De hadde nok kanskje vært hjemme i perioder for å forsørge familien sin og sånn. Men tenk hvis de hadde jobbet 100%, og så hadde de gitt overskuddet av det de tjente til de fattige. Da hadde de kunnet hjulpe mange da. Men de hadde offret det for å følge Jesus. Men hvorfor var det mer akseptert enn at Maria ville ære Jesus med det som hun hadde tatt seg råd til? Hva var det som var så anstøtelig? Var det at en kvinne, at det var Maria, som tok seg råd til en så dyr salve?
Eller var det det at hun brukte den til å salve Jesus? De reagerte i alle fall. Veldig rart. Men så er det jo, jeg kjenner jo selv at det er lett å dømme andre for hvordan de prioriterer sine ting. Framfor å ransake meg selv og mine prioriteringer. For det er så mye lettere å dømme andre enn meg selv. Så har du Maria sin historie. Hun kommer inn her og salver Jesus. Salving, det blir brukt i historier i Gamle Testamentet. Så kjenner vi historien om Samuel, profeten Samuel, når han fikk beskjed av Gud om å gå og salve Saul og David til konger. Da salva han det, han helte olje over hovedet deres, og salva de til konge. Sånn at det er når Maria tar olje og salva over hovedet til Jesus, så kan det være en bekjennelse fra hennes side, at Jesus, du er konge i mitt liv. Jeg tror at du er den frelseskongen som Gud har sendt. Jeg tror at du er Messias, som betyr den salvede. Den som Gud har sendt, den som skal komme. Og det koster meg selvfølgelig dyrt å gjøre det, bokstavlig talt. Dagen etterpå, i dag, palmesøndag, da vil resten av folket hylle han som konge også. Med palmegreiner og tepper og sånn, og tøy ut på gatene. Og de vil rope, Hosianna, Davids sønn, velsignet være han som kommer i Herrens navn. Da ville de jo hylle han som kongen. Og en veke etterpå, så ville den samme folkemengden, stort sett, rope, korsfestan, korsfestan, korsfestan. Men Maria, hun ropte ikke det. Og så er det litt interessant at Jesus tidligere i sin første tale etter at han hadde begynt sin tjeneste som etter han hadde blitt døpt og blitt fristet av djevelen i ørkenen, så holdt han en tale, eller han leste fra Bibelen i synagogen i Guds huset i Nazaret. Og det han leste da, det var Herrens ånd er over meg. Han har salvet meg til å forkynne et godt budskap for fattige. Det er jo litt interessant at her blir Maria anklaget for å ikke tenke på de fattige når hun salver Jesus. Og så er det jo akkurat de fattige Jesus kom for. Ikke bare de fattige i gods og gull, men de fattige i seg selv. De som ser, jeg har ingenting å stille opp meg i forhold til min evige skjebne i anførselstegn. Når det kommer til evigheten, og jeg skal stå foran Guds domstol, vet du hva? Jeg har ingenting å stille opp med, der er jeg lutfattig. Så drar jeg opp kortest der det står Jesus, fribillett. Jesus kom med et godt budskap for fattige. Og så er det også, de døde ble jo også salva. Sant? Kongene ble salva og sånn til tjeneste. Og så de døde, de ble jo også salva. Når de ble lagt i graven. For å ære dem. Og Jesus, han trekker den linjen selv. Men vet ikke om Maria tenkte det. Om hun hadde skjønt det som disiplene ikke skjønte. At Jesus gikk mot en lidelse og død. Jesus hadde jo sagt det gang på gang. Menneskesønnen må lide mye og dø. Og så skal han stå opp igjen. Men så står det, de skjønte det ikke. Men vet ikke om Maria hadde sett litt mer. Og på en måte
faktisk tenkte at nå skal jeg salve han. Eller om hun tenkte, dette gjør jeg for å ære han, for å markere at han er min konge. Men i alle fall, når Jesus var blitt begravd på langfredag, så rakk de rakk akkurat å salve noe. Faktisk Nikodemus, noen av dere husker sikkert Nikodemus, som var på besøk hos Jesus om natta. Johannes 3, der det er den lille Bibel, der står det «For så høyt av Gud elsket verden, at han gav sin sønn». Det ble sagt i samtale med Nikodemus. Han var en av de skriftlærde, og han hadde med seg salva for å salve Jesu kropp etter å være død. Så han hadde blitt en av disiplene hans, tydeligvis. Jeg sa at Maria, hun hadde 3,5 dl med denne dyre salva. Nikodemus hadde med seg 30 kilo cirka, med aloe, det er vel sånn aloe vera-greier, sånn salva blandet med myrra, sånn at det skulle lukte godt. Og så smørte de det før de la linklede på Jesus. Det er 100 ganger den mengden som Maria hadde med seg. Og så er det det er interessant å se hvor ulikt en reagerer på måten en ærer de levende og de døde. Fordi når noen er døde, da kan en hylle dem og løfte dem opp og bruke masse på et minnesmerke, og ingen reagerer på det. Men hvis du gjør det med et menneske som er i live, så blir det plutselig litt sånn, kan du bruke penger på sånn? Skal vi legge så mye i det? Da blir du stemplet som litt sånn ekstravagant og uvøren med ressursene dine. Kan vi lære noe av det? Ja, nå skal vi ikke trekke det inn til sånn at det handler om økonomi, men ta og vis din begeistring for deg du har rundt deg. Når du har de, ikke vent med å snakke fint om de inntil de er vekke. Det kan være et sånn her, en oppfordring til oss. Vis folk rundt deg at du bryr deg om de. Det er gratis å si fine ord. Gjør det. Fortell de at du er glad i de. Når du har de. Det kan vi bli flinke til alle. Vis din begeistring nå, ikke vent, har jeg skrevet. Og Maria, tidligere så kjenner vi henne fra en historie der hun satt med Jesu føtter og lyttet til Jesu lære, mens Martha drev og sprang og varta opp. Mange husker den historien. Og Martha syntes det var litt irriterende faktisk at hun ikke hjalp til å varta opp og være vertinne. Men Jesus sa at nei, Maria har valgt en god del. Hun har valgt det rette å sitte og lytte. Og i denne historien som vi har i dag, så skjønner vi at Maria, det var ikke det at hun var lat, og at hun ikke kunne jobbe. For å ha råd til den salva, så var hun sannsynligvis et skrekkelig driftig menneske, som hadde klart å spare til en så dyr salva. Så kanskje hun var forretningskvinne for alt vi vet. Men hun brukte det hun hadde tjent, hun brukte det hun kunne, det hun drev med, til å hylle Jesus. Hun gav det aller beste hun hadde, det gav hun til han. Men det var annerledes, og det var ikke gjort før, det var ikke sånn en skulle vise at den tilhørte en religiøs leder eller en lærer. Det var litt annerledes. Det var ikke sånn det skulle være. Og så kommer du som kvinne inn på en fest for mannfolk, og så gjør du sånn. Og noen er kanskje som Maria. De liker å gjøre ting på en litt annen måte. Litt egen måte. Kanskje du er Jesus på en måte som mange andre ikke ville velge.
Eller kanskje du kjenner deg litt rar, som ja, at du føler at andre har et annerledes, en annerledes måte å tilbe Jesus på. Eller kanskje du kjenner noen som er litt rare. Noen som kanskje er litt for enkle i troen sin. Kanskje litt for enkle i uttrykket sitt. Eller kanskje de er litt for voldsomme i uttrykket sitt. Hadde de hatt tre never, så hadde de løftet alle tre. Eller de bruker så store ord, og alt skal være så fantastisk. Eller de går liksom så voldsomt inn for det, og det handler bare om Jesus over alt. Det blir liksom enten for masse eller for lite av alt. Og så er det litt lett å tenke nedlatende om folk, og måten deres å uttrykke seg på, og leve på, og prioriteringene deres. For enten er de litt for enkle, eller så er de litt pompøse og voldsomme. Men hva da om Jesus taler til oss, og så sier han, la de være. Hvorfor plager dere de? De gjør en god gjerning mot meg. Lærdommen vår her kan være, ikke døm og ikke vær nedlatende. Maria, hun salva Jesus for hans gravferd, sa Jesus. Og på en måte så var det en profetisk handling. En profetisk handling, det er noe som viser og peker fremover. Så når han sier at hun har salva meg til min gravferd, så pekte han frem til at han skulle bli gravlagt. Og det som enda ikke var synlig for alle, det proklamerte Maria gjennom sin handling. Vi kan ikke salve Jesus til hans gravferd. For han skal aldri mer dø. Han lever, og han vil leve for all tid og all evighet. Men vi kan også proklamere noe som ikke er synlig for all verden. For det er ikke åpenbart for all verden hvem Jesus er nå. Han er kongenes konge og herrenes herre. Og en dag så skal alle se hvem han er, og at han er det. Og alle tunger skal bekjenne at han er herre, og alle kne skal bøye seg for han. Og Gud skal være alt i alle. Men hvordan kan vi da, som Maria, proklamere hvem Jesus er? Fremover. Det jeg nå sier, det skal jeg si to ganger, så følg med. Vår måte å vise Jesus vår hengivenhet på, vil da være å vise ham den æren og tilliten han fortjener, ved å underkaste oss hans vilje, ta hans ord på alvor, og ta enhver tanke i oss som står imot sannheten til fange, og la han være alt for oss. Vår måte å vise Jesus vår hengivenhet på, det kan være å vise ham den æren og tilliten han fortjener, ved å underkaste oss hans vilje, ta hans ord på alvor, og ta enhver tanke i oss som står imot sannheten til fange, og la Jesus være alt i oss. Jeg var i Sverige for noen veker siden på noe som heter Stille Retreat. Det var i forbindelse med pastorkurs. Og der var det sånn, der var det noen messer og sånne tidebønner. Der en satt opp i et kapell, og så lå Bibelen oppslått på et lite bord, og så hadde vi sånne knelebenker vi satt på. Og etterpå, en av de her bønnene, når folk begynte å gå igjen, så tenkte jeg, hvordan kan jeg vise nå med hele kroppen min at jeg legger meg flat for Guds ord? At jeg underlegger meg Guds ords sannhet? Jo, det aller enkleste var jo faktisk å legge meg flat for Guds ord. Så jeg endte opp liggende langflat på gulvet, rettet mot en oppslått Bibel,
som lå litt over meg. Så sa jeg til Gud, sånn som dette vil jeg symbolisere at jeg legger mine tanker, mine meninger, under ditt ords sannhet. Og det er sånn, en ting å gjøre det fysisk, en annen ting er når tankene har lyst å bli mine egne, og tenker, ja, men jeg er uenig med Gud, så jeg gjør heller sånn. Hva sier ordet? Ta Guds ord på alvor, og enhver tanke i oss som reiser seg mot sannheten, til fange. La oss være stille noen sekunder nå. Og så kan du se for deg Jesus. Han er her nå, i rommet, ved sin ånd. Han er midt iblant oss som tror. Og så kan du tenke, hvem er han for deg? Og hvordan viser du han det? Og mens du nå har Jesus foran deg i tankene dine, fortell han hva han betyr for deg. Du har lov til å være stille, men etter dagens historie så vil ikke jeg legge bånd på noen om dere har behov for å bruke stemmen deres ord, eller gjøre noe utenom det uvanlige. Fortell Jesus hva han betyr for deg. Takk, Jesus, for alt du er for alle oss. Måten vi uttrykker vår takknemlighet på er nok forskjellig. Men du er den samme. Du er vår konge og herre og redningsmann. Herre Jesus Kristus, du Guds sønn, hellig oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen.